Han hadde en liten bil futtet av gårde og var mektig stolt av den. Så han må vel ha tatt seg en pjalle eller to da. Og så ble han tatt og skulle bures inn. Og det i møte så han med stor angst, for han hadde vel, led vel av klaustrofobiske fornemmelser og fikk innesperringen utsatt gang på gang, inntil han til slutt måtte i spjellet, som de sier. Og da skal han ha hatt en eller annen form for sammenbrudd og ha lidd fælt, bortsett fra at han også traff likesinnede som han, eller altså medfanger da, som fortalte ham historier. Og stor var forferdelsen og oppstandelsen da vi så Jens Bjørneboes artikler fra fengslene, fra norske fengsler på førstesiden i Dagbladet. Og min første tanke var, Gud, nå skal han skape sensasjon. Dette er jo, det kan ikke være på noen måte så ille som disse bildene og disse ordene forteller. Jeg har aldri skrevet noe som har vært ukorrekt. Et par ganger har jeg gjort rene blomps. Det kan hvem som helst gjøre, og da har jeg dementert det etterpå og sagt at det var en feilberegning eller noe sånt, det kan man gjøre. De seriøse ting har jeg aldri vært tatt for unøyaktighet. Men det er klart at for ham å undersøke ting og ta sjanse med fengsel, risikere selv fengsel når som helst. Småtteri. Det var småtteri. Det er fryktelig forskjellig for meg, som var behersket, en viss forstand innest inne behersket, men litt lenger ute fanjolsk, men innest inne behersket, så var han innest inne fanjolsk. For det betyr ikke at man skal efterleve hans stadig gang ut over grensen, men at de må kunne gå meget nærmere grensene, altså meget nærmere stupene. Men Bjørneboes artikler gjorde jo et veldig inntrykk. Det var helt tydelig at han visste hva han skrev om. Oppnådde at visse former for straff ble det slutt på i norske fengsler. Lemmen og kommen og hva det nå het. Så han gjorde utvilsomt en positiv innsats der. Men i motsetning til skolevesenet, som har en mykhet og en formbarhet, fordi det finnes mange mennesker innen skolevesenet som ønsker utvikling, i motsetning til et levende, eller relativt levende skolevesen, så har vi rettsvesenet et fullstendig, efter min oppfatning, fullstendig størknet apparat. Altså den mest konservative del av samfunnet. Og jeg har dessverre det inntrykk av at enhver reform i fengselsvesenet støter på en voldsom motstand fra avgjørende personligheter innen systemet, fordi de føler at gjennom hver eneste reform mister de et stykke av sin makt. Det er jo klart at man har sin grunn hvis man frivillig tilbringer sitt liv med å finne skyld og synd hos andre. Og vel å merke vergeløse og de svake. Og jeg vil gjenta hva jeg sa, at det finnes meget bra folk innen fengselsvesen, og det finnes veldig fine mennesker innen politiet. Det har jeg truffet. Men de som dominerer tilhører ikke den typen.